Good, holdt jeg på å si. Good morning. Det trenger jeg ikke. God morgen. Jeg er på vei fra kjæresten og hjem til Pia. Vi har en litt sånn, ikke lyst til å si at den er travel dag i dag, men litt travel er det. Vi skal handle for farmor. Vi skal til Kine, for jeg må filme en video sammen med henne til hennes kanal. Så klokka 3:30 så skal vi møte mamma hos bestefar, og så skal vi til Sverige sammen med Petter klokka 4 når han kommer hjem fra jobb. For vi må jo ha litt ting til jul. Og så klokka 8 så skal jeg hente mamma i byen og kjøre henne hjem. Så ok, greit. Travel dag. Jeg innrømmer det. Så yes, nå skal jeg bare sette meg i bilen og kjøre hjem til Pia. Jeg må også innom Toyota i dag. For å høre hva de sier om bilen. Så yay. Jeg slipper å skrape i dag. Yay. Nå må jeg bare... Fordi at det er noen som driver å skrape på hjulet, og det synes jeg er litt irriterende. Så jeg må bare ta på meg vanten, og så må jeg se om jeg kan få bare... dratt den litt ut, satt jeg på å si. Oi, sånn. Det var en artig lyd. Først tenker jeg at vi skal låse opp bilen, så jeg kan legge på meg det her. Så. Og se her, denne delen her går litt inn på hjulet, fordi at den er jo liksom innpå der. Vi har fått julekort i posten i dag fra en som heter Elin, så tusen takk Elin. Se så koselig, og så med pingvin merke på. Masse pingvin! Det står da: takk for alt det fine dere legger ut. Håper dere fortsetter med det i 2017. Det lyser opp hverdagen min. Hils til mamma Norway Twins og kjæresten. Juleklemmer fra Elin. Tusen takk, Elin! Det var så utrolig fint, da! De var skikkelig søte. Og så må jeg bare si at du har kjempefin håndskrift. Se. Den skal opp på tavla vår, vet du. Tid for sjokoladekalender. Også på rommet mitt, da. Ja. Og i dag så er det 16. Noe som er yndlingstallet mitt. Og i dag så var det et sånt horn. Vet ikke hva det heter. Rosa nisse. Hvorfor får du alle de store og rosa, og jeg får alle de små og brune? Jeg vet ikke. I'm just lucky, I guess. Så er det tid for The Body Shop. 16 fant vi ut av det her. When, now, står det på den. Ding! Det er den ganske tom. Aha! Mango Whipped Lotion. Det er bare perfekt til deg. Jeg vet ikke hva en Whipped Lotion er, men... Se, nå kommer det hele flaska. Nei. Det lukter skikkelig mango, da. Så rart. Ja, du syns det. Se her da! Det er bare 8 dager til jul nå, så nå begynner vi liksom å få hele greia. I morgen skal du åpne en sånn lang inn igjen. Yay! Jeg tror jeg gjør det litt annerledes å begynne med den beste. Aha. Og du var 16 i dag. Det var den der lange, rare tynne, det. Oi, hva er det for noe? Skal vi se. Det er noe som er mulig å få ut i hvert fall. Der.
eye brightener. En eye, jeg vet ikke hva det er. Jeg tror det er sånn... Er det liksom highlight pen, liksom, eller er det eyeliner? Jeg tror det er eyeliner som er sånn lys. Nude, sånn du kan ha liksom i waterline og sånn, vet du. Jeg bruker jo en innimellom en nude eyeliner, det synes jeg er veldig fint. Jeg liker nude eyeliner, for at jeg synes øynene mine blir så veldig små hvis jeg skal ha svart. Svart. Men jeg har lært, hvem er det jeg lærte det av? Jeg tror jeg faktisk lærte det av Tati. Hun sa det at hvis du tar en tjukk strek med eyeliner her, så skal du ikke legge eyeliner på waterline, for da gjør du øynene dine smalere. Ja. Og vi har ganske smale øyne til å begynne med. Ja. Pluss at jeg, tingen er at jeg har nødt til å lære meg det, for at jeg er ikke noe flink til å ta på eyeliner. Nei. For at jeg har aldri på en måte liksom, jeg har aldri gått inn for å lære det heller, men det, for jeg er ikke sånn som trenger noe tjukk strek liksom, men hvis jeg kunne fått lært meg å legge en tynn strek helt nede ved øyenlyppene mine, så tror jeg hadde likt at jeg kunne brukt det. Ja. Men jeg kommer, fordi at når jeg har øya oppe så har jeg alt for liten plass her. Ja, for vi har, vi har sånne hooded eyes. Ja, så hvis jeg tar en brei strek her uansett, så kommer jeg til å ta, altså da er det jo ikke plass til noe øyenskygge på en måte da, for å kalle det det. Så jeg, men jeg har lyst til å på en måte bli flink til å liksom i hvert fall lære meg det da, sånn at jeg kan det. Ja. Den var fin. Den så veldig myk ut da. Ja, den er det. Pluss at det går an å blande ut, så den her kan du faktisk bruke som highlighter da. Kult. Da er, hva heter det, skrapekalenderen. Jeg har holdt deg på åpnet 22. Ikke noen penger, men julenisse. Ja. Nå, sånn helt seriøst, nå begynner det som Maria sa, vet du. For nå kommer vi sikkert til å få masse julenisser på slutten. Så nå mangler vi 7 nisser, så har vi 750.000. Så alle dager rundt at en dag frem til julaften må nå være julenisse. Lykke til oss. Altså 16. Erne, jeg vil sitte og sminke. Erna er jo sånn beauty-youtuber, så... Pia har fortsatt ikke spist sjokoladen sin fra i fjor. Nei, i fjor. Fra i går heller. Ja, jeg fant ikke kumle. Gjorde du ikke noe? Nei. Men jeg skal ta og få holde utkikk etter det, så får vi se om jeg kanskje finner et annet sted. Ja. For det kan jo hende. Ja, nei, jeg setter på to. Ok. Er det å blada med en migrene-pia med? Ja, nå har vi tatt litt migrene nå de siste dagene. Nesten hver dag, så... Det er nok litt det som gjør det også, tenker jeg. Jeg fant ikke en boks med havsalt. Jeg fant ikke boks med havsalt. Ok. Men jeg fikk tak i sånn fint salt. Ja. Greit. Og fiken. Og fiken, ja. Vi er veldig stolte veninner, selv om vi er veldig stolte veninner litt sent, for det her er fra onsdag 23. november, men vi har bare ikke fått tak i avisa før nå. I Moss så har vi en gratisavis som heter Byavisa, og Maria har vært, hun har en sak, skal vi se, i den, der hun har blitt intervjuet. Maria er jo politiker, som dere kanskje har fått med dere, og hun har nå snakket om
psykisk helse i den saken her. Og holdt jeg på å si hva hun går gjennom og har gått gjennom og sånne ting. Og hennes hjertesak er jo det at det skal bli mer, at vi må prate om psykisk helse. Hun er en stor inspirasjon for meg, og en stor motivasjon og en stor del av hvorfor jeg klarer å prate såpass mye om mine ting. Fordi at hun har så rett i det hun sier med at vi må prate mer om det. Så jeg gleder meg veldig til å lese denne saken her, og jeg beklager at det har tatt oss så lang tid, men nå har vi fått låne avisa av farmor. Farmor måtte ha den med seg igjen, fordi at hun har ikke fått lest den ferdig, så jeg håper det at vi kan få den når hun er ferdig med å lese den, sånn at vi kan ta vare på den saken her. For det er absolutt noe jeg har lyst til å ha. Fordi at, altså, proud! Vi er i mørket, tydeligvis. Ja. Vi er hos Kine. Klapp da! Klapp? Ja, klapp. For da høres det ut som at det er fancy hjem. Sånn, nå ble det lyst. Jeg har fått en sånn fancy nisselue jeg skal ha på meg i videoen. Sånn pia. Puh! Og så er jeg så svær i huvudet, så det går ikke dette her. Nå er jeg fin. Au! Ja. Klorer meg på nesa. Nei da, vi har det på tape. Jeg tror jeg skal gå og ta på meg denne nisselua ordentlig selv. Så vær så god. Takk, takk. Kine. Jeg er jo Kine-vlogger også. Sånn er det. Ja. Tok en Kine-klemme. Ja. Eller sånn, egentlig så er det denne genseren-klemmen jeg skal ha. Det er sånn der bear. Ja, en bear-genser. Så står det sleep on, så egentlig så er det... Men altså, men den er genial. Helt ærlig, hadde du orket å sove i den? Jeg har gjort det. Åja. Herregud, jeg holder på å svette hjertet om natta. Jeg hadde aldri i verden kunnet sove i den. Men litt skal jeg stille meg. Ja, hva skjønner nå? Skru det kameraet sånn. Åja. Push, push, push. Han bare går ut. Han. Jesus. Hva er det? Hei, happy. Hei. Hei. Har du bokset i noe? Ja. Så det kan være ordentlig bjørn. Holy moly. Så jeg vet i hvert fall hva jeg skulle gå med på juleaften når jeg er hjemme alene i hvert fall. Ja, det... Da blir det ordentlig bjørn. Det der er sånn du skulle hatt gul og sove i, for du fryser jo hele tiden. Når jeg sover? Jo. Ja, hvis Petter tar dyna di, så... Når jeg sover hjemme i min egen seng, der er det så kaldt på rommet, så jeg holder på å dø. Der ligger jeg og skjelver i 10 minutter før jeg sovner. Men hos Petter, så blir det greit. Du får sove på sofaen, da. Nei, det har jeg gjort nok, egentlig. Jeg tror den uka her kommer hun til å sove hjemme én natt, så jeg vet ikke det. Tror ikke det er et stort problem. Det er sikkert fordi du slipper å fryse. Ja. Jeg bare minner deg på at en gang så var det du som hadde kjæreste, og da var jo han mye hos oss. Jeg sov hjemme hver kveld, ja. Ja, men det var fordi han var der, hos oss. Det var det. Så, haha! Men jeg sa heller ikke at det var noe negativt. Poenget mitt var jo at da slapp du å fryse. Hvor kult hadde det ikke vært hvis din nisselue hadde stått rett opp sånn? Ja, du måtte bøye deg i døra. Eller sånn svei som... Den hadde vært kul. Litt sånn Grinch-type ting. Ja. Den begynte jeg filmen, må jeg si. Den filmen synes jeg er kjedelig. Jeg tror fortsatt ikke jeg har sett hele den filmen, jeg. Jeg tror. Og den står liksom sånn på toppen av alle sin favoritt julefilm og sånn. Ja, jeg tror vi to er de eneste som ikke liker den filmen i jula. Den er jo så søt! Jeg bare lurer å klippe meg litt. Ja. Men søt, altså... Nei. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjorde sånn her. Jeg gjør meg klar til boksen. Vi må danse litt, da. Nå skal Guro og Kine filme video! Ja, du skal sitte i den gullestolen der. Skal jeg sitte i gullestolen? Ja, du er sånn at du skal bli... Den videoen de har filmet i dag har jeg også vært med på, så jeg kan linke den under infoboksen til dagens vlogg. Ja, skal vi pakke den i teppet? Nei, jeg har to fint. Og en ugle. Og to en ugle, faktisk. Pakk henne inn i en ugle. Du, jeg har faktisk sånn der uglekostyme, sånn som du har i Pivi. Ja, ikke sant? Du kunne ha lånt den, da. Ja, men herregud, jeg overlever det her. Liksom. Ok, jeg bare sier det nå. Dere to har nødt til å filme video med de to på dere en gang. Ja, egentlig. Jeg har jo enda ikke hatt den på meg i en video, tror jeg. Unntatt vloggen fra London når jeg kjøpte den. Ja. Nå skal vi ha det gøy.
Oi, oi. Jeg bør jo kunne de spørsmålene her uten at. Ok, går vi se hvordan det ble? Det var ikke så gærlig. Nei, jeg... Var det det? At jeg var veldig høyt oppe. Men ser det liksom veldig lyst ut der, men ikke blir det på kamera, eller hva skjer? Jeg vet ikke. Nei, ikke. Jeg tenker Pia. Hun er god på sånn lys også. Line fra Harry Potter-bøkene, og gi meg sånne karakterer, da ble investert. Sånne skruer. Investert, ja. Nei, ja, interessert. Mens sånne skrøpelige. Kine har laget, må jeg hjelpe deg, eller? Nei. Nei. Kine har da laget et Freia sjokoladehus. Har du lagt ut på internett og vært med i konkurranse? Søstra til meg var med litt da. Ok. Jeg har ikke vært med på noen konkurranse, nei. Å nei. Jeg så Prebz og Dennis, de la jo ut sånn at de bygde et sånt hus. Og da var det sånn, de snakket om en konkurranse, at hvis du la det ut på Instagram eller noe sånt, så kunne du hashtagge med et eller annet, så var du med i konkurranse til Freia. Ja. Jeg trenger bensin! Ja, men da passer det bra at vi kjører opp på... Gi meg en B! Da passer det at vi... Gi meg en B! B! Gi meg en E! E! Gi meg en N! N. Gi meg en S. S. Gi meg en I. I. Gi meg en N. N. Hva blir det? Bensin. Ja. Da passer det også veldig bra at vi drar over på Jeløya der det ikke finnes bensinstasjoner. Nei, men vi får bare kjøre hjem og hente The List. Og så får vi kjøre tilbake igjen. We're getting The List and checking it twice. Yep. Vi skal til Sweden. Og handle inn til jul. Sammen med Petter! Oi, jeg er ganske sikker på at jeg kommer til å sovne i bilen på vei til. Ja, men det går bra. Vi vekker deg når vi kommer fram. Ja. Du kan vekke meg når jeg er ferdig på polen. Ja, det kan vi gjøre. Jeg vet ikke helt da. Jeg liksom låser deg inn i bilen. Tenk om du våkner opp og får panikk. Jeg tror jeg hadde skjønt liksom hvor dere var hen, men... Jeg vet ikke helt, ja. I know nothing. Se, de er helt like sekker. Mm. Får man sekkene på skolen? Spørsmålet er de søsken eller bestvenner? Bestvenner. Besties! Jeg har aldri kalt en person min BFF noen gang. Nei. Jeg føler meg litt for voksen til det. Jeg tror ikke det er noen aldersgrense på det, jeg bare liksom... Gidder ikke. Jeg har beste venner, ikke BFFs, liksom. Ja, am I your BFF? Ja. I'm your pfff. You're my very, very pfff. Å, jeg glemte å vlogge det treet i går. Ja. Jeg prøver å beatboxe, sånn at jeg pfff. Jeg skal begynne å kalle Kenneth min BFF. Ok. Jeg skriver, hei BFF, jobber du i dag? Skal jeg skrive. Han virker litt forvirret da, egentlig. Skru på hjertene, skru på Rima. Oi! Rima. Okay. På hjertene så var det mye folk. Ja. Som alltid. Det er derfor jeg ikke handler på hjertene, fordi det er andre som gjør det. Men når man har fått så den butikken oppe på høyda, er jo så fin. Det er. Og så stor. Ja. Det er plass til å stå i kø der. Ja. Man slipper å stå ute. Pluss at det er parkeringsplasser. Her ja. Så er det liksom sånn, uansett hvor du parkerer den, så har du følelsen at du står i veien for noen. Jeg må si det at jeg digger Eurocash i Sverige. Vi har nettopp vært og handlet inn til jul. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 poser. Pluss at vi kjøpte masse drikke og vi betalte 1400 kroner. Ja, det er et par ting som vi må kjøpe her hjemme også, men jeg synes det var en utrolig bra pris. Vi har også lyst til å ta en sånn matinnkjøpsvideo av det her, men det kommer ikke til å komme ut før senere. Tidlig januar. Bare fordi at det var noen bra tilbud og sånn, og det er, altså selvfølgelig kommer ikke det tilbudet da til å være fortsatt i januar, men de har alltid noe bra tilbud, føler jeg. Kan det være greit å følge opp det her inntil som mamma ikke ser? Sant. Så... Det er det som er planen resten av kvelden. Veldig spennende planer, føler jeg. Vi skal i hvert fall få rydda ut og sånn. Så skal jeg
fort med å redigere vloggen. De hadde 3 for 30 av sånne pakker med pasta, så da kjøpte vi selvfølgelig 3. Vi kjøpte 2 med jus, det er 1 med ananasjus og 1 med apelsinjus. 2 for 38. Det var 2 for 38. Så trengte vi mer candy canes, for det bruker vi til kakao, som dere kommer til å se i en video. Så vi kjøpte dem, den kostet 12 kroner, det er jo mye billigere enn her. Det var 2 for 30 på mac and cheesen. Det her er ikke den, det merket jeg synes er best, men vi er ikke kresende. Vi har smakt dem her før, og de er gode dem også. Som dere så filmet vi matinnkjøpsvideo. Det sa jeg jo at vi skulle også. Så nå sier vi natta. Mamma kommer og skal sove hos Pia faktisk. Men det er nå kvelden. Og jeg skal redigere vloggen. Og så skal jeg bare dra tilbake til kjæresten og sove der. Så vi sier bare tusen takk for at dere så på i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen. Ha det!